Hei det, Ane, og hjertelig velkommen til YouTube-kanalen min, og ikke minst tusen takk for at du vil være på matta i lag med meg. I dag så guider jeg deg gjennom en rolig styrkeøkt for hele kroppen. Og denne videoen, den er et opptak fra en livesending som jeg hadde på Facebook for noen dager siden. Jeg har en gruppe på Facebook som heter Online Yoga med Ane, der jeg tilbyr gratis livesendinger innimellom. Så hvis du har lyst til å være med i den gruppa, så finner du link i beskrivelsen av denne videoen. I den samme livesendingen så avslutter vi med 30 minutter yin-yoga, så hvis du kjenner at i dag så kunne jeg tenkt meg å ha det litt ekstra lang stund på matta, så finner du link til den økta også i beskrivelsen. Jeg setter også veldig stor pris på at du abonnerer på YouTube-kanalen min. Det koster ingenting, men det hjelper meg veldig i arbeidet med å kunne tilby gratis videoer her. Og jo flere som abonnerer, jo flere videoer kan jeg dele med dere. Kos deg på matta! Legg gjerne igjen noen ord i kommentarfeltet når du har vært på matta, for å si hei til meg, hvor er du hen i verden? Og du kan selvfølgelig også komme med ønsker til kommende videoer her. Kanskje har du et spesielt tema du kunne tenke deg, eller fokus, stiv nakke, kanskje jeg skal lage en video med det. Bare kom med ønsker, og husk å trykke på denne lille bjella, sånn at du blir varslet hver gang jeg legger ut en ny video her på YouTube. Så vi skal starte liggende på ryggen. Du kan ha fotsålene dine i matta. Du kan la knærne hvile inn mot hverandre. Vi bruker litt tid her nå bare på å lande. Liksom bare gi litt slipp på alle dagens aktiviteter og alt vi skal gjøre etterpå. Du kan rulle hodet ditt fra side til side noen ganger og bare kjenne at alle musklerne i ansiktet slapper av. Kanskje rugger litt på kjeven, strekker, gjesper. Pust ut med åpen munn, og så kan du la hendene dine hvile opp på magen. Kan du bare komme tilbake her imot midten, så tar du kontakt med pusten. Tar en rolig pust inn gjennom nesen. Og sukker lufta ut med åpen munn. Et par ganger til her. Rolig inn. Du lager plass til lufta. Kanskje kjenner du at magen dytter litt opp mot håndflaten. Og på utpust så lar du bare kroppen din synke ned imot underlaget. Så fortsetter du å la pusten din gå inn og ut igjennom nesen. Nå kan du ta knærne fra hverandre igjen. Bare la armene ligge ned langs kroppen, og så svinger du knærne dine fra side til side. Så vi myker litt opp her. I liggende vindusvisker. Dette er en øvelse som jeg gjør hver eneste dag. Den er kjempefin å gjøre på morgenen, før du går ut av senga, eller på kvelden, før du skal legge deg. Og så tilbake her mot midten, og lar du fotene være i hoftebreddes avstand, så knærne peker oppover mot taket. Vi skal løfte hoftene opp, så du skyver fotsålene ned mot gulvet. Løfte opp her. Du kan samle skuldrene litt under deg. Pass på at hokka ikke ligger sånn klemt inn mot brystet. Lag litt plass, så du får puste godt. Her får du styrka, rumpe, lår, legga. Du følger pusten din hele veien inn, kanskje forlenger du den litt, så du strekker litt på innpusten. Og strekker på utpusten, tøm ut all lufta. Så kan du komme ned igjen med hoftene, så beveger vi oss opp og ned her noen ganger, og du løfter opp, pust inn, og pust ut og senke. To ganger til, pust inn, skyv fotsålene ned imot matta. Og senke. Så følger du din egen pust. Gjør det gjennom hele stunden på matta i dag. Følg din rytme. Og så senker du rumpa ned igjen på matta. Så kan du strekke fotene dine oppover mot taket. Vi skal sakse med beina. Her kan du velge om du vil løfte av.
eller bare la hodet og skuldrene ligge ned imot matta. Så strekker du høyre foten din ut, tar tak på venstre legg, bytter. Vi kjører et sakte tempo, som om du beveger deg gjennom liksom litt sånn honning, sirup. Så vi tar med oss en god dose med oppmerksomhet, tilstedeværelse. Kjenner du at du begynner å ta tak i magemusklene, kjernemusklene? Og så bare kom tilbake igjen her. Sett fotsålene dine ned imot matta. Pust inn gjennom nesen, ut med åpen munn. Ta med deg lårene imot magen, gi deg selv en klem. Rull deg noen gang fra side til side. Og så stopper du opp her i midten, tar en pust inn. På utpust, løft av hodet og skuldrene, krøll deg sammen til en liten ball. Legg merke til hvor du kjenner pusten din best nå. Kanskje kjenner du den mer opp imot brystkassa, kanskje til og med ryggen, at den utvider seg. Magen dytter mot lårene. Og så senker du ned. Vi skal opp imot sittende. Her kan du ta tak på baksiden av knærne og vugge fra side til side, eller fram og tilbake blir det jo. Eller komme over på siden og finne veien opp imot sittende her. Du har fotsålene dine i matta. Ta med deg armene bak og lar fingertuppene peke litt sånn utover til siden. Så skyver du fra med både fotsålene og håndflatene og løfter hoftene opp. Sterke armer. Puste inn. Og ut. Og så senker du deg ned igjen. Her. Legg håndflatene dine på knærne. Og begynn å bevege overkroppen din bakover. Kjenn at du jobber med kjernemusklene. Sett håndflate mot håndflate. Vi skal ha med en vridning her. Du vrir overkroppen fra side til side. Og hvis du føler deg litt ekstra sterk i dag, så kan du jo løfte fotene dine opp. Men bare kjenn at det er ok for ryggen din. En gang til hver side. Og så tilbake her mot midten. Og så finner du veien mot alle fire. Spre fingrene dine godt ut på matta. Hold ledd under skuldrene. Knærne under hoftene. Hvis du trenger beskyttelse under knærne, så legger du bare teppe eller puta under. Katt og kul. Myk opp litt i ryggsøylen. Du puster inn. Svaie. Løfte blikket litt fram, og puste ut og kromme. Skyv håndflata ned imot matta, åpne opp mellom skulderbladene. Og så fortsetter du her. Puste inn. Og ut. Følg din egen pust. Legg merke til hvordan har ryggen din det i dag. En gang til her. Og tilbake her imot alle fire. Vi skal ha en øvelse til for ryggen, en stabilisering. Så du strekker venstre foten din bak. Høyre armen frem. Hvis dette blir for vinglet, så kan du også gjøre øvelsen ved å ha høyre håndflata i matta. Du tar en innpust her. Puste ut. Kne mot albu. Pust inn, forleng. Pust ut, kne mot albu. To ganger til her. Rolig og kontrollert.
tilbake her mot midten. Vi bytter side. Høyre fot bak. Høyre håndflate skyver du godt ned imot matta. Kobler kjernemusklene på. Strekk venstre arm fram. Puste inn. Og kne mot albu. Eventuelt kne mot nese hvis du står med venstre håndflate i matta. To ganger til. Og tilbake her. Sett tærne litt i gulvet. Beveg rumpa litt bak mot hælene. Rull på håndleddene. Får du med en tåstrekk. Puste. Kanskje med åpen munn. Hvis du kjenner underveis at du biter sammen tennene og strammer i kjeven, så bare pust ut med åpen munn noen ganger og slipp kjeven. Herifra nå, så kan du strekke armene dine fram på matta. Og igjen har du tærne i gulvet, og så senker du rumpa bak mot hælene. Så får du en bryststrekk her. Du kan også komme opp på fingertuppene. Hvis du er på fingertuppene nå, så legger du håndflatene i matta. Spre fingrene ut, du har dem i skulderbreddes avstand, og så beveger du overkroppen din framover. Så skal vi senke oss ned på magen, og vi gjør det supersakte. Kontrollert, hold albuene inn mot kroppen. Jeg må bevege meg litt lenger bak her bare. Sakte, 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 sakte. Og så finner vi veien ned på magen. Strekk armene dine fram. Løft opp høyre arm, venstre fot, hold. La nakken være i forlengelse av ryggsøylen. Hvordan føles det å puste her? Kanskje du kjenner magen din som vokser ned mot matta. Fint for å få massert litt organer. Og så bytter vi side. Sett hendene ved brystet. Sett tærne i gulvet. Og finn veien til planken. Her har du håndledd under skuldrene. Hvis det blir for tungt å stå her, så legger du bare knærne ned i matta. Nakken her også, forlengelse av ryggsøylen. Fra planken skal vi til hund som ser ned. Så da skyver du der bakover. Skyver hofta opp og der mot taket. Bøy godt i knærne. Og så går vi oss en tur med hund. Du beveger en og en hæl ned mot gulvet. Svinger på hoftene. Og vi skal fram til toppen av matta. Du går der med små steg. Så du havner i en stående foroverbøy. God bøy på knærne. Ta tak i motsatt albu og sving deg fra side til side. Vi skal rulle oss opp imot stående. Du bøyer på knærne. Kjenn at du bruker kjernemusklene dine på å støtte deg på vei opp. Så lar du hodet være det siste som kommer på plass. Og så tar vi en liten sånn. Rister litt løs her. Kanskje rull litt på skuldrene. Sving litt på hoftene. Vi skal ha med en balansesekvens, og balanse er jo helt fantastisk. Da får du jobbe både med styrke, konsentrasjon, fokus. Så du står nå med fotene dine
i hoftebreddes avstand. Vi skal starte vår lille sekvens med å sette oss ned i stolen. Da flytter du vekta litt bak mot hælene, som om du skal sette deg i en stol. Men du setter deg ikke helt ned på stolen, du svever litt over. Så forlenger du halebeinet ned mot gulvet. Du kan strekke armene dine fram eller oppover på skrå. Og vi skal bevege oss nå fra å ha vekta på hælene, skal vi bevege oss så vi har vekta på tærne. Så vi skal opp på tærne. Og så svinger du armene dine bakover, så ned mot gulvet, og bak. Og hvis du vingler og vangler litt her, det spiller ingen rolle, ikke ta deg selv så høytidelig. Ta med deg litt nysgjerrighet og lek inn på matta. Og herifra nå, så setter du høyre hælen ned i matta, løfter venstre foten din av, og strekker armene oppover mot taket. Vi skal ha en vridning. Legg høyre håndflate på venstre låret, og så svinger du venstre armen din bak. Her kan du enten se rett frem, eller utfordre deg selv ut og se bakover på skrå. Pass på at du ikke låser det høyre kneet. La det være litt løs og ledig, sånn at du kan enklere balansere. Herifra nå, sett hendene dine på hoftene. Og så strekker du venstre foten din ut til siden. Jeg skal vise deg forfra, så du skjønner hva jeg mener. Ut til siden, her. Så nå har du vekta godt inn i høyre fotsålen. Og herifra beveger du venstre foten din bak. Som om du skal ut og fly. Kanskje strekker du armene dine litt ut. Eller så har du den på hofta. Og så bøyer du i høyre kne og tar med deg venstre foten din fram. Strekk den fram. Hold. Og pust. Og så senker du venstre foten ned igjen i matta. Rister litt løs. Vi skal ta andre siden om før det. Så kan du ha fotsålene dine ned i matta og se om du kjenner noe forskjell på høyre og venstre side nå. Kanskje føles den høyre fotsålen litt mer sånn forankret ned imot gulvet. Vi starter på samme måten som sist. Vi skal inn i stolen. Du setter deg ned. Sakte. Vekta bak på hælene. Strekker armene fram eller opp. Legg merke til pusten din. Og i og med at vi har aktive kjernemuskler her nå, så må du jo puste kanskje litt lenger opp imot brystkassa. Utvide her. Sånn at du kan kjenne litt på det. Og så var det opp på tærne. Flytter vekta fram på tærne. Og så svinger du armene dine bak. Og nå setter du venstre hælen ned i matta, hele fotsålen, og løfter av høyre foten. Strekker armene opp. Så var det vridninga. Du legger venstre håndflate på låret. Svinge høyre armen bak. Her ser du enten rett fram, eller kanskje litt sånn bakover på skrå. Merk at det er vanskelig for meg å balansere på venstre foten. Jeg har en gammel ankelskade her. Ok, sett hendene mine på hoftene, og så strekker du høyre foten ut til siden. Og så svinger du foten bak, ut og flyr igjen. Og så bøyer du i venstre kneet, tar med høyre foten fram. Nå må jeg strekke den høyt for at jeg ikke skal komme bort i plantene mine her.
Det var et triks. Du må løfte litt høyere her. Og så setter du høyre fotsål ned gjennom matta. Veldig bra jobba. Riste løs. Og denne lille balansesekvensen, ta den med deg inn i hverdagen din. Når du har noen minutter, smett inn. Det er det vi gjør jevnt og trutt som gir resultater. Ok, vi skal ha litt mer styrke på rumpelår. Så du kan stille deg nå. Øke avstanden mellom fotsålene dine. Og så lar du tærne peke utover på skrå. Begynn med å sette hendene dine på hoftene. Og her skal vi liksom sette oss ned imellom beina. Og det er din kropp som styrer hvor langt ned du skal gå. Hvis du på en måte føler at knærne bare faller inn, så kom heller litt lenger opp. Så du kan ha knærne sånn. Tenk at de skal skyves godt ut til siden. Så du får jobbe med lårmusklene. Vi skal flyte litt her. Du kommer opp her i stjerne. Tar en innpust. På utpust, sett deg ned mellom beina. Puste inn. Og ut. Følg din egen pust. Noen ganger til her, hvis du vil puste ut med åpen munn, så kan du gjøre det. Bare kom opp her igjen. Vi skal ha med en liten sidestrekk her i gudinnen også. Så bare legg hendene dine på låret. Igjen, sett deg ned. Legg høyre albu på høyre lår. Ta med deg venstre armen din opp og over. Og så går vi over til andre siden. Så vi flyter her noen ganger. Fram. Og tilbake. Jeg tror jeg kommer til å kjenne det her i mine lår i morgen. En gang til hver side. Og det håper jeg du også gjør. Tilbake her. Opp sakte. Gå fotsålene dine sammen. Riste litt løs. Jeg tror vi trenger noe bare å rulle noen gang på skuldrene. Før vi nå skal bevege oss ned igjen mot gulvet. Legg høyre øre mot skuldra, strekk litt på nakken. Og bytte side. Så kan du komme til toppen av matta di og stille deg med fotene i hoftebreddes avstand. Sett hendene dine på hoftene. Vi skal fremover med overkroppen. Så ta en innpust her, forleng. Tenk at jeg trekker deg litt etter håret. Og på utpust beveger du deg fremover med lang rygg fra hoftene. Og så kan du bøye litt i knærne. Og så stopper du når overkroppen er cirka parallell med gulvet. Kan du strekke armene dine bak, rotere håndflaten nedover mot gulvet. Og la nakken være i forlengelse av ryggsøylen. Så står vi litt her. Kjempebra for å styrke hoftene og ryggen og knær og legger og ankler. Ta en innpust her. Og på utpust så bare glir du deg fram til forbevei. Og så henger vi litt her. Vi skal finne veien til hund som ser ned. Spre fingrene dine godt ut. God kontakt med alle fire hjørnene på håndflaten. Og fra hund så skal vi rulle oss fram til planken. Og så juster du hvis du trenger, så du får håndledd under skuldrene. Vi skal tilbake til hund som ser ned. Nå lar jeg håndflaten og tærne mine stå fast i matta. Jeg ruller meg til hund. Fram igjen til planken. Igjen til hund. Og fram til planken. Og så setter du knærne i gulvet. Skyve deg tilbake, en liten pust i bakken her.
Kom fram igjen til planken. Vi smetter inn en liten sideplanke. Så flytt vekta inn i din venstre håndflate og rull begge hælene over mot venstre. Her kan du også legge det venstre kneet ned i matta. Og stå her hvis det er best for deg. Så står du her. Du kan ha strak arm opp eller sette hånda på hofta. Skyve gulvet fra deg. Og så bytter vi side. Puste inn. Og ut. Og tilbake. Legg knærne i matta og finn veien til baken. Sett fotsålene i matta. Vi skal ut og ro litt i robåten. Så strekk armene fram, åpne brystet, ta en innpust her. På utpust ruller du deg bakover. Så puster du inn, kommer fram. Puste ut og rulle bak. Inn, fram her. Og rull. To ganger til. Og vi skal nå rulle oss hele veien ned på ryggen. Hvis ikke du vil være med å rulle sånn som det her, så bare finn veien på din måte så du havner ned på ryggen. Eller så tar du deg en litt sånn rolig tur. Tar deg god tid. Kjenn at du går sakte, men sikkert hele veien ned. Og så tar du med deg lårene dine mot magen og gir deg selv en klem. Vi skal ha en liten mageøvelse til her før vi skal legge oss ut i shavasana og hvile oss litt. Sett fotsålene i matta. Fold hendene dine bak, så albuene peker ut til siden. Sånne små sit-ups, der du bare løfter deg så vidt opp. Puste inn her. Og på utpust, kom litt opp. Puste inn, bevege deg ned. Og ut. To ganger til. Og siste gangen, så kan du jo holde litt her. Kanskje til og med løfte fotene litt av. Og så kommer du sakte ned. De siste minutterne kan du enten bare ha fotsålen i matta, la knærne hvile inn mot hverandre, eller strekke fotene dine helt ut. Legge armene ned litt ut fra kroppen. Gjerne pust inn gjennom nesen, ut med åpen munn noen ganger. Thank you.
Bevege litt på fingrene og tærne. Du kan ta med deg armene, strekke dem oppover hodet. Og gi deg selv en god strekk her. Og så tar du med deg lårene inn mot magen. Og enten kan du nå rulle deg over på høyre eller venstre side for å finne veien opp imot sittende, eller bare rulle deg langs ryggsøylen. Finn deg en komfortabel sittestilling. Du kan beholde øynene dine lukka, eller bare se litt på skrå foran deg. Legg haka mot brystet. Rulle hodet fra side til side. Tusen hjertelig takk for at du tok deg tid til å være i lag med meg på matta i dag. Så fra mitt hjerte til ditt hjerte, tusen takk.